Før jeg ble barneombud, så jobbet jeg som barnelege. Og da var det mange ting jeg undret meg over. Jeg lurte på hvorfor det var sånn at nyfødte små babyer som var syke på sykehus ikke fikk være sammen med mammaen og pappaen sin. Og jeg lurte på hvorfor ungdommer ofte ble behandlet når de var på sykehus som om de skulle være små barn eller gamle voksne. Jeg lurte på hvorfor det måtte være sånn at ofte når barn kom på skolen og banket på døra til helsesøster fordi de trengte hjelp, så var det ingen som åpnet døra, for det var ingen helsesøster her. Jeg var også bekymret for om barn med fluktbakgrunn og som slet med psykiske helseproblemer faktisk fikk god nok hjelp og ble fanget opp av helsevesenet. Og så så jeg selv når jeg jobbet som barnelege med vold og overgrepsutsatte barn, at de dessverre ofte ikke fikk god nok hjelp, og at vi doktorer var alt for dårlige til å avsløre hva de faktisk var utsatt for. Dette fikk jeg lyst til å gjøre noe med. Og sammen med alle på kontoret har vi derfor i 2013 hatt et stort prosjekt som heter Helse på barns premisser. Der har vi gått ut og undersøkt alle disse tingene. Hvordan det er å være barn eller ungdom på sykehus. Hvordan det er å være barn med fluktbakgrunn. Hvordan skolehelsetjenesten er for barn og unge. Og hvordan barn utsatt for vold og overgrep blir møtt der ute. Da har vi snakket med dere som er ekspertene. Vi har hatt mange gode møter med barn og unge der ute. Og fått lære masse om erfaringene deres med helsetilbudet. Og dette har vi skrevet ned i en rapport. Der er det kjempemange gode råd og tips fra dere barn og unge. Disse vil vi overlevere til de som bestemmer i Norge. Og vi håper at de er smarte nok til å bruke de når de skal lage helsetilbud til barn og unge i fremtiden.